Ja, da skal jeg få lov til å presentere den nye eliteoksa som kommer til å komme ut av dekk fra februar 2021. Dette her er basert på beregninger fra den 19. januar. Som sagt, de kommer ut fra februar, og 1. februar så starter sædrutene å distribuere de nye oksa. Så i løpet av februar så vil vi tro at de aller fleste krikker og kroker av landene vil ha fått de nye oksa i beholderne sine. Jeg kan starte litt og summere opp hva som vi ser litt i forhold til det som har skjedd, og som er uttaket nå. Vi har tatt ut 10 av de oksa som gikk. 3 eller 4 av de oksa de hadde gått på sin tredje periode. Det gjaldt hen 12071 Vydse, 12072 Kallhagen og 12073 Alme og 12082 Lilleeggen P. De var overmodne for å gå ut nå. I tillegg så har vi da tatt ut 12075 Angedal, 12081 Sognes, 12084 Sele, 12086 Nesse P og 12093 Oaland P. Og så har vi måttet ta ut en som jeg har beholdt litt til. Den 12109, men han har tomt sædlager og lever ikke lenger, så derfor så måtte han gå ut litt før enn det som var planlagt. Gjennomsnittlig avlsverdi på denne gruppa her, det er på 32,2. Det er ørlite grann høyere enn sist, men ganske likt. Vi ser at vi har veldig god spredning på fedre som er representert blant eliteoksa nå. Det er 17 forskjellige fedre, og det er også veldig god spredning på morfarsida. Veldig mange som har litt sånn fokus på det med utmelkingshastighet og lekkasje, og hva som er å tilby til enhver tid der. Vi har fortsatt 12124 nylenda P med 129, men vi ser på hastighet. Men vi ser også at de nye som kom inn nå, de var jevnt over veldig bra, mange av de. Når det gjelder lekkasje, så er det litt dårligere stilt, men vi har noen som er gode der også, slik at vi kan sikre å få gode kandidater inn på avlsplanen. 9 av de 22 er kolla, og 1 er homozygot kolla, den 12116 Sausvatn PP. Men vi kunne inn og tenkt oss å ha noen flere kolla, men det vil komme. Vi har flere på gang. Og så er det da 13 okser som er satt i spermvitalproduksjon. 9 er nå tilgjengelig akkurat per nå, men det er noen som da ikke er helt klare fra lager enda, men de vil komme etter hvert. Og det samme gjelder med kjønnsseparert skjæd. Der har vi da 7 som da er tilgjengelig på kjønnsseparert skjæd. 6 er nå klare nå, den 7. vil komme etter hvert. Det som kanskje er litt spesielt denne gangen her, det er at vi har noen av de nye eliteoksa våre synes vi har litt låge sædlager, og det gjør oss jo litt mer sårbare for distribusjon og få presentert oksa over alle dunker, men vi håper at vi skal komme sånn noenlunde i mål. Vi har jobbet ganske intenst med å få fordelt dette her best mulig, men kanskje spesielt nå i februar så vil det være litt lite av enkelte av de nye, men det vil komme seg utover i mars og april, for de produserer for full spiker, men som sagt, litt lite i starten. Den ene som får lov å gå tredje perioden, det er en 12088 Grande P. Den har avslag i 28, den har horna, og den er med mye på grunn av at den har et relativt stort spermitallager. Den er oppdrettet av Myrvangberg i samdrift i Steinkjær, og er unna Nederbø og Saur som morfar. Han er veldig sterk på mye egenskaper, mjølk, blynne, fruktbarhet og lekkasje, men han er jo litt for svak på hastighet, så det er det som han bør passe på eventuelt med den oksen. Så har vi fortsatt med Ålmo, 12095, han har 26 i avlsverdi, han har horna, han har produsert åspermital, og dette er det vi nå kaller en kampanjeokse. Vi har 3 okser nå som skal gå i kampanje, og det er okser som da vil ha lågere priser, og vi skal prøve å være litt mer bevisst på det fremover, for det er jo da i forhold til den nye prispolicyen våres nå, der alle eliteoksa våres nå har samme pris uansett avlsverdi. Denne oksen er oppdrettet av Ålmo samdrift på Snåsa og Engtove 11871 som far, og morfaren er Hoen 10795. God på veldig mye forskjellig, men mjølk, hastighet, kalving spesielt. Men det er litt dette med speneplassering bak, og spener i både tjukkelse og lengde, som man skal ha litt oppspå med denne oksen. Så har vi en 12096 Romenstad. Det er den andre oksen som får fornyet tillit. Han har bare avlsverdi 27. Han har horna, men den har et stort spermitallager. Vi har hatt litt utfordringer med å produsere nok spermital, så derfor så ønsker vi å ha med videre noen av de som har et relativt bra lager der.
Den er fra Grand at Romenstad er en oppdretteren, og faren er 10-9-18 Knutdia, morfar 11-147 Enger, god på kjøtt og klauer og djur, men denne jo har litt dette med hastighet og speneplassering bak og kalvingsvansker som far til kalv. Denne kommer jo da ikke uten særlig på kviger i avlsplanen. Så har vi en 12-097 Årdal som var, den går andre runden sin nå. Han er avlsverdig 30, han er horna, han har produsert kjønnsseparert skjær. Jeg er opptatt av den Johans Årdal i Sandnes. Dette er jo et litt sånn spennende slektskap med 11-923 Låstad som far, og morfaren er 11-060 Nymoen. Veldig god på djurhelse, bein og djur. Men litt at de har speneplassering bak på denne. Så har vi 12-099 Hillagura som kommer fra Katinka Viglius i Tana. Denne har produsert årskjønnsseparert sæd. Den er under 11-921 Krovald med Hoen som morfar. Ikke så spennende slektskap på denne her, og det ser vi også når vi skal se litt på fordeling på oksa etter hvert, at den kommer ikke så mye fram i avlsplanen på grunn av slektskap. Men god på mjølk, kalving, bein og djur. Litt dette med speneplassering bak på denne oksen. Så har vi en som vi har produsert kjønnsseparert sæd på, 12-101 Flostrand P. Den har avlsverdi 33, han er kolla, er oppdrettet av Kristin Flostrand og Svigo Årstrand i Brønnøysund. Dette er jo da en okse under 11-899 Smihaugen, som er den eneste vi har, og som ikke ble elitokse. Det var artig at vi har fått på plass denne karen her. Han har 11-745 skårer som morfar, bein og djur, klauver, veldig jevn, fin profil på denne oksen i det hele tatt. Så har vi en liten spesialkandidat her. Den var med sist også, og han har et relativt stort sædlager, at det er relativt, han har 1200 doser, eller 1500 doser har han vel. Og der legger vi nå ut for bestilling. Han har avlsverdi 35. Han har slaktet tidligere ned oksen, så derfor så har vi ikke noe bilde av han. Men vi kommer til å kjøre kampanje på denne her nå, i forhold til at vi ønsker å få solgt ut de dosen, for vi mener at oksen bør ha sin berettigelse ute i Åstek, og vi legger den ut slik at det kan gå inn og bestille den. Han er oppdrettet av Siv Janne og Hilmar Kvame i Nølsdal, og det er Herikstad som er faren, og morfaren er Dale 10-801. God på mjølk og lynne og djur, men litt i forhold til at de har korketrekkerklau, som er litt oppspå på denne her. Men som sagt, denne her kommer til å komme kampanje på. Det kommer til å få egen melding på SMS, da det nærmer seg nå i starten på februar, der vi gjør litt krus på denne her, og for å få bestilling på denne. For det vil jeg veldig sterkt anbefale dere å gjøre. Så har vi 12-104 Kverneggen P. Det er den tredje og siste som får fornyet tillit i tre runder. Han har avsvart i 28, han har kolla, han har også produsert spermital. Oppdrettet at den ene Kverneggen på Tynset. Det er også en sønn under Herikstad med Dale som morfar. God på mjølk, protein, fett, prosent og djur. Vi sparer spenetjukkelse på denne. Så har vi en gromkar tell her, 12-106 Lynum P. Han har 36 avsvart i kolla, produsert kjønnsseparert skjæd. Jeg er opptrettet av Marianne Erlend Nynum på Innrøya. Dette er en sønn under Krovald og Enger som morfar. Ikke sånn veldig spennende på slektskapet kanskje, men veldig god, mye bra venn med mjølk og protein og fettprosent og djur. Litt speneplassering bak på denne her også, men som sagt en okse som er veldig populær. Så har vi en som har dødt i litt i avlsverdi. Han hadde vel 30 i overkant av 30, men nå er han nede på 26. Han heter 12-107 Lundum. Horna, kjønnsseparert skjæd han produsert, veldig god profil på han. Dette er også en sønn hun har 11-923 Låstad, med morfar 23-019 Feton. Vi er en viking rødokse. Denne her er god på djurhelse, bein og djur. Litt dette med speneplassering bak på denne her også. Så har vi 12-108 Buåsen ET. Dette er jo en av de stjerner våre som er unna embryo. Han har avlsverdi 37, vi har produsert kjønnsseparert skjæd på han, Eifron Kristen Sjøvald på Vikhammer. Det er Darsbygda 11-906 som er far, og Korsen 11-209 som er morfar. Protein, fett, kjøtt, lynne, djurhelse, bein og djur, masse bra. Eneste som kan være litt oppå med denne her, det er lekkasje. Så har vi 12-114 Hagemoen P. Det er en til av våre store stjerner. Avlsverdi på 37, kolla. Produsert litt grann av kjønnsseparert skjæd, så det vil bli lagt ut på bestilling. Det vil ikke bli distribuert ut noe av det foreløpig, men det er også gang med å produsere spermital. Han har hatt litt utfordringer med å produsere kjønnsseparert skjæd, så vi skal prøve den igjen litt senere, men foreløpig så blir det et veldig lite kvantum.
Han er opptatt av den Knut Hagemoen i Østre Gausdal og Hofstad 11919 som far og morfar 11308 Hofstad. Han er god på mye, mjølk, lynne, kalving, jurelse og jur. Og han er også, men litt utfordringer på dette med kanskje litt på midtbanen og klau. Så har vi en kar som har vært i populær og internasjonalt alt. I hvert fall noen som har sett søkelyset på han her. 12116 Sausvatten PP. Han er homosykot kolla da. Han har 32 avsverdi og er spermvitalprodusent. Han er opptatt av at det er Bengt Hansen og Gro og Endre Estensen fra Velfjord. Han har 11919 Ofstad som far, han også. Og morfar er 11556 Olterud. God på mjølk, lynne. Litt på et med slaktevekt og bein og kløver. Jurbalanse. Litt sånn broket profil, men veldig spennende hvis den får utnyttet den godt. Så har vi 1.12.119 Helland P. Det er avskjørt i 30. Kolla, produserer spermetall. Veldig flott stedprodusent. Fra Helland, samdrift IA på Ålgård. Brustuen som er far, 11887. Og Hoen 10795 som morfar. Veldig god på kalving, jur og jurhelse, men litt svak på proteinprosent. Det er litt negativt på denne oksen der. Så har vi 12124 Nybråten P. Han har avskjørt i 29. Kolla, produsert spermetall. Det er oppdretteren Jon Osvald Gunderhuset i Heddalen. Og så er det 11902 Snerting som er faren, og morfaren er 11690 Roen. God på hastighet, jurhelse og jur. Litt på dette med proteinprosent og spenelengde på denne. Så har vi første nye kandidaten vår, det er en 12113 Darskjegg. Han har 33 avsverdi, han har horna. Den har produsert spermvital. Han er oppdrettet av den Sten Arne Darskjegg i Fron, og er den første sønnen under 11904 Gran og 11760 Muan som morfar. Veldig god på fruktbarhet og jurhelse og klau, det er helse og fruktbarhet her da. Og så er det litt små spenner, så litt opps på det på avkom. Neste nye kandidat er en 12115 Harbo. Han har bare 23 avskjørlig, og han har horna. Han har produsert spermital, og den går på kampanje. Han er oppdrett av den Helge Harbo på Nærbø, og faren er 24024 Bård, Bård, og morfaren er 11209 Korsen. God på mjølk, hastighet, bein og jur, men litt opps på at de har speneplassering bak og lekkasje. Hvorfor oksen er tatt med 23 avskjørlig, det er to årsaker til det. Det første er, og det viktigste er at den representerer litt nytt slektskap. Vi ønsker å prøve å få med oss noe av det slektskapet her. I tillegg så har den egentlig også en veldig flott profil. Så derfor så har vi vært å ta med denne. Så har vi en ny kandidat til på 12121 Myrvold. Han er avskjørlig 35. Han er horna, han er ny da denne gangen her, kjønnsseparert skjæd, der kommer han. Denne der er ikke sett i produksjonen enda, så vi får ta det med to klipper og tre klipper utsalt kanskje. Men at vi har i hvert fall planen å prøve å produsere kjønnsseparert på han. Han har Marit Myrvold og Jon Kristian Munkeby som oppdrettere fra Namskogen. Og det er 11904 Roen som er morfar og 11308 Hofstad som er morfar. Innholdet her er han er god på innhold og hastighet, fruktbarhet, kalving og jur, men litt at det var jurbalanse og speneplassering bak. Så har vi 12128 Skrapavold. Han har avsvart i 27, han er også horna, men han er ny med spermitalprodusent, er fra Skadsem Ku på Vold på Jæren. Han har også en vikingrød morfar, og har også morfar vikingrød. Og det er en 12-2-20-0-37 via Umbro, og så har han morfar 23-0-09 S-Valpass. Det er jo egentlig en eiskiroks i utgangspunktet da. Han er god på mjølk, hastighet og klauver, men litt speneplassering bak og jurbalanse. Så har vi en interessant kandidat som heter 12-131 Dolmset P. Denne er kolla da, og har 29 i avhørsverdi. Denne har vi ikke sett opp på enten spermital eller annet. Denne har hatt nok med å produsere vanlige doser foreløpig. Så får vi se etterhvert, men han er oppdrettet av Ann Sten og Nils Asle Dolmset i Åfjorden. Det er den første sønnen av 11917 Nederland med 11533 Reinomo som morfar. Og så er han god på kjøtt, kalving, jurhelse og klau. Det er egentlig en veldig fin profil på denne oksen. Så det er mulig denne kommer over på kjønnsapparert hvis vi får til det etterhvert. Så har vi neste kar. Det er en 12133 Snopestad. Den er og ny med spermitalproduksjon, avskjørt i 34,
Han har oppdrettet at den Amarita Hans Martin Snopestad i Halden. Det er den eneste sønnen vi vel får etter 11.929 Ingul, og har morfar 11.759 Kvalbein. Så litt sånn spennende slektskap i oksen. Han har litt sånn opp og ned på egenskaper, men han er god på mjølk og kjøtt, produksjonsokse og jurhelse og klauer. Men litt sånn opps på koderett, men ellers er han litt sånn litt broket profil på denne her. Og siste, nye, den 12138 Mikkelskar med 26 avskjærdi. Han har produsert spermital, den er oppdrettet av Tobias Hodøl i Tipsingdalen. Det er eneste sønnen vi får under 11.967 Hegseth med 11.803 Myra som morfar. Mye god, han er veldig lik sin far i mye av profilen sin. God på kjøtt og jurehelse, koderedd, klau og jurefester, men så har han gitt avkommet litt små og tynne spener. Det er den store saken på denne som vi bør passe litt på i forhold til avårsplanen. Så her er en oversikt over de nye oksa og forbruket som er forventet fremover i tid nå. Da ser vi at det er litt variasjoner. Men hvis vi går inn og ser på han 12.115, så ser jeg at han er helt oppe i 9.378 doser forslag på, i avlsplan. Det er tatt ut som førstevalg i avlsplan denne her oversikten her. Men vi ser også at han Buåsen ET er foreslått mye. Det er vel de to som skiller seg litt ut som bruker mye. Så har vi prøvd å sette ned sædkoden på de som vi vet vi har lite sæd av. Så den 12.138 og 31 og 28 og 21 er det vel som er satt en del ned på sædkode. For å demme opp litt i forhold til volum på sæddager. Så har vi vikingrødoksa. Der er det fire. Der er det nå en ny. Det er 24.051 VR ung. Han er litt lik profil som han Himan, men han er sterk på mjølk, djur, bein og klauver. Så det er den oksen som dere ser bildet av til høyre her, som er han vi er ung. Så har vi de som er kjønnsseparert nå. Det er å prøve jo å ta de som har gode profiler. Og her ser jeg det nå, at vi har glemt at igjen, men det kan jeg ta. Han ene, som det vi har jo han 12.097 Årdal og Hillagura. Vi har 12.106 Lynum P og 12.107 Lønnum og 12.108 Buåsen ET. Så er det den 12.114 Hagemond har produsert noen doser, og den håper jeg at vi skal få sett i gang med. Og så har jeg den som vi nevnte litt spesifikt, som har litt lite doser fortsatt, 12.121 Myrvold. Men den vil bli sett i produksjon så fort det lærer seg å gjøre. Men vi har sett noe her, vi kan enda være forsiktig med det, men i hvert fall målet er å prøve å produsere det på. Også i tillegg til det så er det 12.101 som også har produsert kjønnsseparert sæd, og som vil bli tilgjengelig på det, Flostrand P. Så har jeg tenkt å ta de, for nå har vi styret akkurat vedtatt eller godtatt de priser som skal deles ut for avlspriser som skal deles ut for 2020. Og Nortura sin kjøttpris, den går nå til Kristen Sjøvold på Vikhammar, og det er fra oksen 12.108 Buåsen ET. Det er jo litt morsomt at den oksen, som er oksen, første oksen vi har under Embryo, får faktisk en pris. Om den ikke får toppprisen, så får den i hvert fall Nortura sin kjøttpris. Så det er veldig bra. Genos avårsstatuett, den går til Sognmoen samdrift for oksen 12.111 Sognmoen. Den var jo med som elitokse i forrige runde, og har jo vært i slakta dessverre, og hadde bare produsert 600 doser også. Det er at noen få doser, så det går an å gå inn og bestille den fortsatt, så de som er kjappe på avtrekkeren nå kan sikre seg de siste dosene av Sognmoen. Men som sagt, denne der oksen der er veldig, veldig bra. Så den var den som er kåret høyest nå for 2020. Den som var nummer to, der var jo da 1264 Jo Onstad P, som har løget veldig høyt lenge. Så sommeren tok han Jo Onstad P litt på målstreken på slutten av året. Så er det eksportprisen. Vi synes jo for så vidt at 1227 Storflor var jo en veldig bra kandidat til avårsstatuetten i fjor. Men han fikk den ikke. Den hadde vært slått på målstreken til Trandmæl, 11.997. Folkets favoritt ble den kåret til her i høst, og nå har han også fått eksportprisen. Så det er flott at han da får noen priser i forhold til populariteten hans. For han har stor popularitet både hatt i Norge og har veldig internasjonalt, som dere da skjønner at den får eksportprisen. Denne der eksportprisen, den blir delt ut på bakgrunn av inntekt oksen har skaffet Geno siste året.
Da har vi til slutt beste elitekvinne. Det er av 8165 Bergit P. Hun er født den 28.4.2019 og den Jan Tore Berge på Hustad. Det faren er 11914 Heringstad, og så er det morfar er 11312 Horn. Så alle disse her kandidater her, de vil få tildelt sine avlspriser etter hvert. Det er jo litt spennende tider akkurat nå når det skal skje, men i hvert fall så skal de få overrekt sine priser for sine gode dyr. Og da gjenstår det bare å ønske deg alle lykke til med en ny avlsplan og inseminasjonssesong. Så høres vi igjen i mai.